Sønnen min har vært på EU-kontroll med sin Subaru Legacy 2005-modell. Han har fått to toerfeil, og begge går på tannstanga. Det er en lekkasje på høytrykkssiden på tannstanga, ifølge verkstedet. Og så er det en rift i belgen på indre styreledd, den som går inn mot tannstanga. Så den må byttes. Og det her koster jo en del penger å få gjort. Ikke bare det, men så må det hjulstillingskontroll etterpå. Det koster jo en del penger. Så for å spare sønnen min en del penger, så tenkte jeg skulle bare ta ut den tannstanga som er i min gamle Subaru Legacy. Samme årsmodell. A really good car. Så jeg hadde jo aldri gjort det her før. Jeg tenkte at det blir sikkert litt vanskelig, men får det sikkert til. Så jeg fikk filmet når jeg demonterte tannstanga. Og det her er ikke rett måte å gjøre det på, by all means. Det er sikkert mange som sier at du trenger ikke gjøre det, du trenger ikke gjøre det, og du må gjøre det, og du må gjøre det. Det som er gjort, det er gjort. Ferdig snakket. Men her får du i hvert fall en pekepinn på hvordan jeg tok ned tannstanga, og hvordan det kan gjøres. Vi må først ta av minuspolen til batteriet. Det står i servicemanualen at man bør gjøre det. Jeg vet ikke om det er helt nødvendig, men det kan være greit å ha det gjort. Nå har jeg løsset av den bolten. Det batteriet her har jo stått i bilen i hele vinter. Det har vært ladet en gang i forbindelse med at jeg flyttet den. Jeg tviler på at det er strøm på batteriet, men her på passasjersiden så har jeg allerede tatt bort hjulet. Jeg har tatt bort en god del deler og sånt. Så her trenger vi ikke å gjøre så veldig mye. Mens her på førersiden så må vi ha med hjul, og vi må ha med endeledd, og litt sånn forskjellig. En annen ting som er viktig er å sette rattet i rett posisjon og låse det av. Her har jeg brukt stropper, rett og slett. Og grunnen for at vi låser av rattet er for at når vi tar denne tannstanga ut, så skal den stå i midtstilling, slik at vi får satt den inn rett i den andre bilen. Og der blir vi også låst av rattet. Så må vi ha med denne endeleddet. Her spørs det om jeg får ut denne splittpinnen som er her. Vi får prøve. Ja, den er jo fastrust, den er der. Jeg kleppte han av. Tja. Tenk det. Sånn. Så må vi løse denne delen fra eksosmanifolden, eller hva det nå kalles for. Og her spørs det om jeg får av de boltene. Vi får prøve med mutertrekker. Men den oppfør der, spørs om jeg kommer til den. Kanskje hvis jeg tar bort det her, så kommer jeg vel til. Jeg må jo uansett løse en kontakt for
lambda-sensoren. Og der nede er den bolten. Der. Kanskje hvis jeg tar av her, så skal jeg i utgangspunktet få tilgang. Vi ser han der. Mulig jeg kanskje må ha med den her. Det spørs. Jeg skal prøve uten å ta den ut. En lang forlenger hjelper, men problemet med forlengere når du bruker muttertrekker er at du mister en god del moment i det på grunn av lengden. Så da er det jo greit å bruke en sånn her skralle for å ta den løs med. Men det er ikke så greit når skralla og fingeren treffer her på. Det gjorde veldig vondt. Men nå har vi av de 2 minutterne der. Ups. Og det er jo bra. Så var det de her kontaktene til lambda-sensor og oksygensensor. Den fremre sensoren har kontakten her. Sånn. Og så må vi løse med kabelen der. Skal vi se. Den andre kontakten finner vi her. Sånn har vi rett ned for denne boksen. Jeg blir ikke å filme når jeg tar det ut, for det er ganske trångt inni der. I tillegg så er det en sånn her liten juletresak som holder den fast i en brakett. Og den må også tas løs. Men den finner dere ut av. Da er vi under bilen, og da skal vi fjerne den braketten der. Vi skal også ha borte den braketten her. Det er den man bruker når man jekker opp bilen. Og det samme skal vi på denne siden, den braketten der. Og så er det noen braketter her oppi som må bort. Samme på denne siden. Men vi begynner med de her på siden og den her i midten. Ja, da har vi 3 14 mm og en 12 mm. Ja, der var det en mutter på oversiden. Det er vel en 12 mm oppe der, tror jeg. Det er greit å bare sette boltene her. Så har man dem på plass til man skal montere den andre tannstangen. Jeg skal tro hva Wenche Foss gjør i dag. Nei, hun er jo død. Så var det her dekslet. Åja. Det smutter bakom der. Så setter jeg tilbake boltene. Og så er det her dekslet, det orsker vi ikke å filme. Da har jeg tatt av
raketten her. Men jeg ser her, der var det bare en mutter på. Mens på andre siden her, der var det en bolt. Og jeg tror det er sånn det skal være originalt. Ja, da må vi løsne den bolten som holder tannstangen fast i rattstammen. Og det er ikke noe enkel sak. Kleggen. Jeg prøvde å lage en kleggfelle. Hvis dere har lyst til å se hvordan det funker, så ligger det en video i beskrivelsen. Boring, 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 tedious. Nei, nå må det gå an å få skrudd den ut fra han. Yes! Kleggen, han var fryktelig hjelpsom. Men der har vi han. Får bare håpe vi har bevegelse i det. Men det finner vi ut etter hvert. Men nå er det bare å avslutte for i dag, for nå kommer han med regn. Ny dag, nye utgifter. Jeg har vært på Biltema og handlet kråketær. De gjør det mye enklere å få løs slangene som kommer ned fra servopumpa. For de ligger veldig trangt til. Slangene, de kommer ned der. Og som vi ser, så får vi drivakslingen i veien. Vi får ramma i veien. Så blir det litt trangt. Men får vi nå ned eksosen, så tror jeg vi godt hjelper med å få litt mer plass. Vi må løse den bolten der for å få senket ned eksosanlegget nok. Jeg tror det kan være greit å løse braketten som holder de servoslangene. Og det er jo denne braketten her. Så den kan være greit å ta løs, for da får man mer slakke i slangene. Millimeter. Hvis dere lurer på hva det her er for noe, så er det pumpa til gassanlegget, LPG-anlegget. Denne bilen gikk på LPG-gass. Veldig kostnadseffektivt. Men nå er det ingen som tar service på de her lenger i nord, og jeg har ikke fått trykktestet tanken, så det blir nok skrapet med bilen. Og det siste vi trenger å ta bort nå, eller i hvert fall løsse litt, det er stabilisatorstaget, alt det der. Så det skal vi ta ned. Det blir å ta det helt bort. Ja, selvfølgelig.
tror vi har et lite problem. Vi ser at det olje her. Og den går hele veien opp her. Og opp til indre, til den belgen her på styreleddet. Og hvis vi skviser den litt. Den full av servolje. Jeg har fått av slangene, og det var noe jeg ikke ble å filme, for der var det mye bannskap. Det var små steg på muttrene. Og krokkeføttene, de hjalp ikke stort. Der rett og slett ikke plass inni der til dem. Så, jeg fikk nå i hvert fall løssa selve muttrene med krokkeføttene. Men det trangt. Og nå er det spesielt trangt på denne bilen, fordi at jeg har det gassanlegget. Her i bilen til sønnen min, så han har ikke gassanlegg. Så her jo de her slangene, de jo rimelig lett tilgjengelige fra oversida. Så der burde det gå greit å få løsa dem. Nå er det rett og slett bare å få ta da de brakettene som holder tannstangen oppe. Her tar vi ned etterpå. Eller den følger jo med selve tannstangen. Hva det han henger i her? Det lek her også. Det var ikke noe gøy. Der kom han. Endelig ute. Den lek. We have a leaker. Ja, vi ser han lek den nå. Må vi ha repkit til den. Crap. Vel, jeg ble aldri å reparere den tannstangen. Jeg kjøpte ikke noe repkit. Jeg sjekket litt videoer på YouTube, hvordan man skulle bytte de her tetteringene, og sjekket også i servicemanualen, og fant ut at nei, det her alt for avansert for meg, så det vil ikke jeg gi meg ut på. Så løsningen ble da å kjøpe en brukt tannstang fra et høggeri, men den tannstangen kom uten de her rørene. Og muttrene som holder noe fast i her rørene på tannstangen, de sitter noe utrolig fast. Jeg brukte 1,5 time på å få dem løs. Og mens jeg holdt på med det her, så holdt jeg på å sette fyr på garasjen. For lure meg hadde jo brukt bremserens for å gjøre rent det her, for ikke å få noe skit og sånt inni tannstangen. Og så gikk jeg på rett med varme. Og det tok jo fyr. Så gulvet her i garasjen brant. Det ble heldigvis ikke noe merke etter det, for jeg fikk det slakt ganske fort. Men panikken var ganske så reell. Så det ble jo ikke filmet det her. For det her var dagen før jeg skulle ha bilen på hjulstillingskontroll. Og med å filme alt det her, det tar utrolig mye tid. Tror det eller ei. Men du skal flytte kamera, du må finne rette vinkler, lys, alt mulig sånn her for å få ting sånn høvelig greit til. Så det er veldig mye arbeid. Så jeg orket ikke å filme, fordi jeg visste jeg hadde en time limit. Og fikk da, i 1-2-tida på natta før jeg skulle på hjulstillingskontrollen, så var jeg ferdig.
Da var det bare å senke bilen og få ta den redneck hjulstillingskontroll, bare med hyssing og sånt. Men sakseløfteren ville ikke slippe bilen ned. Den fungerte ikke. Den senket kun på en side. Jeg laget en video om hvordan man kunne nødsenke en sakselift. Den kan dere se her, eller her. Så jeg måtte jo bare stå opp klokka 8 om morgenen og ringe til verkstedet og si at sorry, jeg kan ikke komme. Bilen vil ikke senkes. Og de tok det heldigvis med godt humør. Sånn verksted liker vi. Vel. Men jeg fikk nå byttet denne tannstangen til slutt. Det var mye om og men det gikk. Bilen har fremdeles ikke fått hjulstillingskontroll. Sønnen min har hatt bilen på verksted for å få utført hjulstillingskontroll, men de fant en slakke i en bærekula, og naturlig nok så ville de ikke gjøre noe hjulstillingskontroll med slakke i understellet, for det er jo bortkastet penger. Jeg prøvde dog å få løst denne bærekula, uten hell. Det er så fastrustet. Så vi har lagt det litt på hylla enn så lenge, men det blir gjort, det gjør det. Så dette var egentlig ikke det utkommet av den videoen jeg hadde lyst til det skulle bli. Jeg hadde jo lyst til å vise også hvordan man monterer, hvordan man får tannstangen i rett stilling før man monterer den og alt sånt. Men sånn ble det ikke. Men det blir nå en video som viser hvordan jeg demonterer tannstangen. Om det er rett eller om det er feil, det bryr ikke jeg meg så veldig mye om. Tannstangen kom ut. Man fikk den ut til slutt. Så da har dere i hvert fall en pekepinne på hvordan det kan gjøres. Og når jeg når 1000 abonnenter, så har jeg planlagt å ha en Q&A. På min YouTube-kanal så finner du noe som heter Fellesskap. Der har jeg lagt inn et innlegg som heter Q&A. Og der kan du stille spørsmål som du eventuelt lurer på. Alt mellom himmel og jord, bortsett fra politikk. Det svarer jeg ikke på. Om du har lyst til å se flere sånne videoer, så abonner gjerne på kanalen. Og ring gjerne den bjella når du har abonnert. Da får du et varsel når jeg laster opp neste video. Legg gjerne igjen en kommentar og trykk gjerne liker. Takk for at du så på.